Erik Sandberg, Jerv har ikke vunnet i serien på 2 måneder nå. Hvordan var dette her? Det surt. Det første gangen ikke god nok. Vi slipper inn 2 enkle mål og skaper ikke nok selv. Så det ikke bra. Så tar vi over andre gang og vi jo minst like gode som dem. Så det både surt for at vi ikke presterer enda bedre og surt fordi at selv med den prestasjonen vi har så burde vi hatt med oss enten 1 eller 3 poeng. Men hvorfor det ikke mer påskrudd i første omgangen? Nei, det et godt spørsmål. Det rett og slett ikke bra nok, og det de avgjørende situasjonene, og at vi rett og slett må gjøre det vanskeligere for dem med å skape sjanser, potensialer, det, og alt.